Til kvinner er vi født. Fra mor til datter steg som et sukk opp gjennom tidenes sjakt. Vær svak og listig. La gråt og latter være ditt vern mot skjebnens overmakt. Vi vil komme lenger. Kom, venninna. La oss våge oss lenger utpå. Kom fram. Kom. La oss leke snåledyr og fabulere over hverandres snabeltanker. La oss leke jåledyr og sminke oss til groteske fremtidsmaskiner. Ja, til kvinner er vi født. Vi ser i dag tilbake på en jord i blod og flammer. På seier som kanskje blir til nederlag. Og hurrer opp som kanskje blir til hjemme. Se meg, skriker det inni meg. Men hvem kan se gjennom alle mine masker? Hvem skjuler seg der under? Hvem er hun bakom masken? Nei, nå vil vi ikke lenger leve for ham. Vi vil ikke lenger bite oss i leppestiften og gi ham bakoversveis med nakkesleng. Nei, og ikke lenger flyte ut i hårete permanentkrøller. Feminisert til det ugjenkjennelige. Kom, la oss være de rundeste menn Gud har skapt. Ja, og de mest knivskarpe kvinnefigurer som han aldri ville slippe ut, men som han har drømt om i smug i sine science fiction tegneserier. Til kvinner er vi født. Det la en gang forbannelse og angst i disse ord. Med smerte skal du føde dine barn og evig tjene mannen her på jord. Hør meg! Hør meg! Skriker det inni meg. Men hvem kan høre når jeg aldri taler? Det er så mye jeg vil si, som aldri siden ble sagt. Fri oss fra kvinnebildets tyranniske ungdom. Fri oss fra kvinnebildets smilende ansikter som tvinger seg inn under huden og låner oss falske trekk. Fri oss fra kvinnebildets ulevde kropper som tvinger oss inn i et hylster hvor vi fornekter oss selv. La oss dra opp skrattet eller grine så ansiktene slår levende sprekker mens vi løper med uredde kropper mot vissheten om hvem vi er. Elsk meg! Elsk meg, skriker det inni meg. Hvem kan elske noen som hater seg selv? Jeg når ikke kjærligheten, og kjærligheten når ikke meg. Elsk meg. Elsk meg.